Å ha råte- og skadeforsikring er viktigere enn noen gang. Gå ekstremvern gir grobunn for fukt og råte- og skader. Økt reisevirksomhet øker risikoen for å få med seg uønskede gjester hjem. Hver eneste dag hjelper vi boligeiere over hele landet. Med vår lange historie og brede kompetanse er vi eksperter på bærekraftig og trygg skadehåndtering. Ingen er bedre på dekning av biologiske skadeforhold enn oss, og det er vi stolte av.